Jeg heter Ole Kjetten. I denne videoen tenkte jeg å vise dere noen øvelser dere kan gjøre. Og det eneste dere trenger er en fotball. Første øvelsen er bare å trikse. Du kan også legge litt styrke med ball. Så du kan ha på å legge på nakken. Prøve å gå ned. Og ta med øya. Du kan også kjøre sit-ups med heading. Du kan også øve på å balansere ballen på hodet.